Dette er gutta. Öppna din kuk och säg att du vill ha mig här. Tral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 a. Ja, välkommen till gutta på golvet, sändning nummer 11 i 2024. Vi hade ju en liten hyllest i Sverige i förra sändning. De blev ju äntligen NATO-medlem och igen gratulerar med det. Og nå har de jo, nå er det faktisk to nordmenn som skal representere de med Melodi Grand Prix, Markus og Martinus. Så, og det var en nordmann som, ja, så Jens Stoltenberg, så fikk de inn i NATO til slutt. Så nå kan de jo, nå er angre de sikkert på at vi ikke er i union lenger med de. Men sånn er det. Yes, i dag er det som jeg, Anders Skoglund, som ønsker deg velkommen til gutta på golvet. I dag har jeg med meg sjømann, sjøgen, horen, the fag learn, kokk. Sjømannsbruden som har konstant klamydia. Jeg snakker selvfølgelig om godeste. Trond Knudsen. Hallo, Trond. Hallo. Ja, du har så vidt kommet hjem fra en av en dagsfylla, har jeg skjønt, på byen. Eller et eller annet. Ja, jeg måtte, ja, jeg var på en liten jeg var på en konsert med en gammel kollega som spiller. Ja, hun er flink. Litt ja. Som Roots og country, men hun er jævlig dyktig å spille. Så det var Roots og hva sa Roots du? Og Roots og country. Ja, ja, det er ikke helt kom hun helt ned til roten på kuken, holdt på å si. Roots og country. Country, eh? Jeg har hørt den før. Country, det, vet du, han men det vet du, en gang spiller den der Norwegian Country, hva heter han som hadde denne sangen igjen? Han er godeste, han må gå på hørten. Han er godeste Bjøre Håland. Han ble jo så grisk etter hvert at til og med han på 80-tallet skulle begynne med sånne der playback. Og de spilte ikke musikken, det var bare sånne høytaler folk å høre med. Kjørte rundt på kjøpesenter og sånn på 80-tallet, så kan han tjene maksimum penger på det da. For det en gang denne jævla playback-greien hang seg opp da, så spilte han på den der I love Norwegian kant. Ja, altså bare sånn, jeg tror vi har litt problemer med teknikken her, så det er sånn, Norwegian kant. Og han var jo liksom sånn her intervensjonstype fra Sørlandet. Det var helt nydelig. Så må vi selvfølgelig også interessere siste penale, i panelet i dag. Pernille fra Skall, bonden fra Trøndelag. Så nettopp har vært og stått tulipaner i Nederland, så vidt jeg vet. Hallo, er du der? Hei, og takk for å orke å ha meg igjen med meg og bøttpluggene. Ja, det i hvert fall du har hatt med deg både bøttpluggen og Vedum til Amsterdam, så jeg synes vi ganske røys, men ja. Det er over at jeg ikke tok med meg noen bøttplugger. Hvorfor gjorde jeg ikke det? Nei, hvorfor gjorde du ikke det? Det lurer jeg jo på, egentlig. Ja. Hva sier det? Håper du finner deg på den, hva slags farger jeg burde kjøpe og sånn. Så kom igjen, folkens. React med siden vår på Facebook. Yes. Økobøttpløgg, det er i hamp. Det Da snakker vi... Ja, det er... Nå om dagen så er det så viktig med internasjonalt samarbeid at Vedum leter etter alt mulig rart som kan gi litt mer nasjonal selvstendighet. Så økobøttpløgg som sånn nasjonal industrisatsing, det
Han skulle fått en kjempebuttplug. Ja, det er ikke det. Likt. Der han er de politiker. Han har likt det også. Mm? Kan du ikke en pikk til han, og så bare sette den utenfor? Liksom sånn der oppkjørsel. Ja. Ja, ja. Bare rom nått. Det er perfekt, vet du. Ja. Nei, men det... Her er en pikk. Nei, det var Per Willi det. Det var sånn han var. Willy. Ja, Per Willi... Yes. Ja, apropos Per Willi, som da har klart å drikke litt for mye whisky på Facebook. Som sagt, det der å sånn face rape og være på fulla på Facebook, det er jo bare så, det er så 2010. Altså, veldig mange andre av oss har sluttet med det for lenge siden, Per Willi. Så det er å liksom fire... Politiker en gang. Nei, sant. Og til og med etter at han var justisminister, så var det så jævla mye skandaler og greier rundt han. Men Sylvia Listhaug, hun ville gi han en siste sjanse. Hun gir det verbet som leder av justiskomiteen. Og så bare, nei. Fucker opp det. Man kan bare... Ja, en ting var å gå på full av på Facebook. Altså, det kan jo være litt charmerende. Altså, en ting var, hvis han bare hadde satt og skrevet noe sånn der siste plater til Judas Priest er jævlig bra. Dette her, skulle jeg gifte meg i morgen, skulle det vært det hadde liksom vært litt kult. Men nei da, han sitter da sinnefull og bare natten til 8. mars og kvinnfolk måtte ikke opp og ned på en kuk og så, det var sånn, skal du først velge å gå på fylle på Facebook, da skal du liksom revkjøre, ødelegge så til de helvete på deg selv også. Det er jo helt nydelig, det er jo fantastisk. Man er jo idiot, men hele denne partiet er jo besatt med idioter, det vet jo vi, det er jo helt krise, men helvete ja. Altså. Kan du tenke deg tenk også, og så nå var jo han anmeldt da, og nå nekter han å forklare seg også, snuten. Ja, han påstår jo at han hadde ikke gjort noe kriminelt, i motsetning til andre politikere som måtte trekke seg opp igjennom, så har ikke han gjort noe kriminelt. Og så oppretter politiet straffesak mot ham for hatefulle ytringer, og så da nekter han å forklare seg. Det er jo, ja. Nei. Det er helt krise. Tenk på at det der fanskapet der har vært justisminister. Det er helt sykt å tenke på. Faen, jeg tror hun bodde i Colombia, vet du, og det var Pablo Escobar. Men det er så trist da, på en måte at det er sånn know your enemy da, og det jeg faktisk har likt med Per Willi, og han er Keshvari som var satt på Stortinget for FAP før, og Carl I. Hagen. Det er at du har jo faen meg alltid visst hvor du har det, sant? Altså, de har jo alltid vært ærlige på hva de egentlig mener, og jeg skal ikke ha for mange brune på Grønland. Og det er jo nærlig sagt, det er nærlig sagt. Altså, jeg liker mye bedre de FAP-erne der, enn de der kamelonene som er sånn teistøvknings FAP. Det er sånn, alltid styr seg rundt, og så er så jævla sleip at det er, altså, de innsmørte 50 lag med glidemiddel, sant? Du får bare ikke tak på det, uansett hva du gjør. Så det skal jo, denne skandalegjengen i FAP skal jo i hvert fall i det minste ha det da, at du vet jo hvor du har det. Men det er jo, til og med i FAP klarer de å være en utgjørende rase. Det er jo fascinerende, rett og slett. Det er jo det. Ja. Jeg liker det. Per Willi, altså Willi. Mm. kunne du spilt inn film med han panelet, altså Per Willi Willi. Det er det her settingen her midt i en pornofilm, bare at han er den der som blir kokkholdet, ikke sant? Han får ikke lov til å være med på noe, det er derfor han er sur. Og så er det det er jo litt spennende det.
bedre enn han, og da har han liksom lagt et hat på disse folkene da, I guess. Ja, eller... Eller han har... Ja, nei, eller han... Til slutt så trekker han ut en buttplug som har vært der inne i 15 år, og den lukter jo sikkert ikke så veldig godt. Men... Grusomt. Ja. For det var ikke mellom en dag han egentlig skulle på jobb dagen etterpå, at han satt og drakk whisky, var det ikke det? Jo, jo. Det er helt skandale. Ja, ja, det er altså liksom... Til og med... Det er helt... Ja, til og med... Ja, til og med sivilisert... Jeg aner ikke hva jeg har funnet på i fylla og i ruset tilstand. Det er faen ikke få kukstøkker. Men jeg har jo aldri suttet og rammet av med noe sånn piss der, altså. Nei, jeg ikke heller. Aldri sånn rasisme eller noe drit eller... Jeg husker en gang for at det er veldig mange år siden, så tror jeg skrev sånn her på nyttårsaften, sånn Hvis noen vil knulle, så bare ringer det nummeret her. Nei, det var jo finlig da. Men selvfølgelig, men det er selvfølgelig bare teit. Det var bare teit, selvfølgelig. Sant? Men, da du sier du Facebook, sant? Ja, nettopp. Men altså, men det er forskjell på det, tross alt. Eller sånn en annen gang jeg var på fest hos vår kjære Trond Martin Tveiten, og bodde på Melkeplassen, og så jeg skrev på Facebook sånn og der. Trond er på kjøkken og henter øl. Ja, forresten, Trond, kan du ta med en øl til meg også? Så folk synes det var hysterisk morsomt. Altså, jeg tror det er teit å poste på Facebook. Festet var ikke på fest hos Tveiten. Ja, ja. Nei, men det er en ting. Men det der å ta frem sånne der eder og galle, og liksom bare... Det er jo nesten en sånn form for selvskading, egentlig. Ja, men det er jo det. Det er jo nesten sånn, det er jo nesten ønske om å få slippe ut fra ånds... Ja, det er jo et eller annet der, åpenbart. Ja, men han er ferdig, er jo faen dansmed. Det må jo være Norges desidert dummeste politiker. Ja, bortsett fra han er der Helgheim, ikke det han heter. Han har ryttet rart. Ja, Helgheim, ja. Han har helvete noen typer også. Men det er jo faen dansmed på hva planet de der menneskene der lever på. Satan så dum i hovedet. Det er helt... Ja, men nå... Ja da, men nå... Han er der, han fra FAP, fra Njåstad fra Austevoll. Ja, ja. Han var jo for noen år siden sånn helt ferdig i FAP, fordi at han hadde brutt noen sånne interne retningslinjer, et eller annet greier. Ja, men poenget, hvem skal overta etter Per Willi som leder av justiskomiteen? Jo da, Njåstad. Da har han jo åpenbart tilgitt igjen, da. Han har gått en sånn runde, da han... Det er jo sånn skandalering, hele greien. Det er jo helt fantastisk. Da. Søvik, det begynte med... Ja, med Søviknes, sant? Med den der anklagen vi husker for 20 år siden. Så har han faen meg mann på en eller syk måte klart å overleve det skandalet. Ja, det er... Ja, Gud hjelpe. Det er med at det er håp for meg også, da. Fordi det jævla sinnssyke slørende der kan holde på, så må det være for en gammel hippie som meg. Ja, det er jo poenget er jo at du er bare i feil miljø. Det er jo alt for naiv miljø. Nei, det hadde du vært i FAP, så hadde du vært ambassadør i USA eller noe. Meg og Trumpa. Det er jo trøppen i huset. Nei, fy faen. Skulle det ikke vært også? Neida. Jeg bare kødder. Men, nei, til og med en av mine niester, de bodde jo på Os før, og da, hun eldste, hun er jo godt opp i 20-årene nå, begynner å bli voksen i seg, men altså, når hun var sånn tenåring, sånn ganske ung, så var det, og denne festival, Osfest, sant? Og da, etter alle de der skandaler med Søviknes og de greiene, sant? Etter alt det, så liksom, hun og noen venninne har vært og sett litt på de her konsertene på Osfest, skulle bare hjem, sant? Går de forbi havnen der, så står det sånne der kompiser til vi Søviknes, og bare sånn, hallo, jente,
Han har ikke lyst til å komme opp i båten til Terje Søviknes. Det er ikke klart da, dere blir invitert opp i båten til Søviknes. Ordfører og alt, vet du. Altså, det er jo helt sykt. Altså, det er bare sånn. Det er jævlig sykt. Ja, men jo, men altså, det var noe per villig også. Vi må jo også... Pernille, jeg får spørre Pernille nå her. I denne saten. Nå, hør da. Hva faen? Står en fyr som meg, som er passert 50 med god margin. Skal jeg stå her og gjøre meg... Jeg skjønner jo det at jeg er passert. Altså, jeg mener, jeg skjønner jo det at skal jeg bli noe fremmed på meg, så må jeg på gamle hjemme, sant? Ja, men det er jo sånn. Men jeg mener, det er jo... De står der og flekser på kajen i fyller med unge jenter går forbi. Hva faen er det de tror de er da? De må jo faen være støtt om. Ja, de må jo bare... Jeg er blitt en gammel bok. De unge damene er ikke hypp på meg. Man vet hva de er hypp på enkelt av det da. Altså, det er jo sånn bytte til... Men da kan de ikke forvente at det sære oss, fordi ja, med OnlyFans har vi vært borti sånne gamliser som er sære, som er faktisk, de vet ikke hvor mye det koster med en togbillett fra Trondheim til Oslo, da. Altså, de er så rikinger. Han ene trodde det kostet 100 kroner, liksom. Bare, er helt, og det er litt samme folkene som står utenfor og håper på at de får seg noe, føler jeg, da. Ja, men, ja. Men det er litt av det med, altså, så, greien igjen er jo at det er ganske mange som synes Per Willi er jævlig kul, sant? Og at det er jævlig kult det han har gjort. Jo, men sant? Men husk på det. Men det er faktisk... Ja, selvfølgelig er det. Men det er... Sorry, Mekka, altså. Det er veldig mange som... assosierer seg med å gå på viskefyller på Facebook en sen kveld førstime, og som mener at budskapet han har skrevet i fyller er jævlig bra. Og dette er jo avstanden med politisk korrekte. Og, ja, vi er jo helt enige at han er helt på jordet, og fyren er en kødd, og alt det der. Men det der hykleriet hele tiden i Norge, at liksom, folk får jo, de der FAP-ene får jo mulighet til å komme tilbake, fordi at det er et grunnfjell som heier på dem, sant? Så synes du at det er helt greit, sant? Det er jo det som er... Det er, ja. Men han har risikert å få fyke nå. Han kan jo risikere å få fyke fra hele FAP. De sparker men, det. Ja. Jeg lurer på hvem... Hva tror du da, Alliansen eller Norgesdemokraterne med frommesten av denne gjengen? Hva skulle du si, Pernille? Nei, jeg bare tenkte, det er jo faen meg 150 stykker som har likt den jævla statusen, inkludert Per Willi himself. Nettopp. Og alle de har ikke vært drita fulle når de har liket, sant? Det er jo mange som synes dette her er helt på sin plass. Og det jo, men sant, det er jo sånn det er. Det er jo... Se for det. Han er en idiot av oss, da. Ja, men se for dere, han går sammen med han der i alliansen, han der lysglimt, og lager et eller annet. Ja, ja. Da blir jeg litt redd. De er faen meg. De kunne vært en farlig mix, ass. Han lysglimt, ja, han på Facebook-serien. Hæ? Han er en lysglimt. Han sitter nede på Granke eller et eller annet sted nå og bruner seg og griller fett og så... og forsvarer han Per Willi. Nei, fy faen, ass, men... Det er sånne der Reels-videoer nå på et eller annet sted. De dukker jo på alle faen feier. Det var sikkert Pornhub, eller en video fra Pornhub med lysglimt og sola si. Nei, fy faen. Da kan man ikke slutte å bruke Pornhub hvis du finner lysglimt der. Ja, men se på hvordan han snakker om seg selv. Han snakker selv i tredje person. Det er ganske... Ja. Da er du oppe i psykopat-heisen, altså. Ja, da. Du går til opp da, nå. Ja.
Men så, igjen, jeg tar jo sterk avstand for alt det her Amundsen og Per Willi, og jeg er enig at han er forbannet løkrull, og alt det der helt greit, men samtidig så er vi litt tilbake til det der at før så var det større aksept for folkelige rare politikere, også i toppstillinger, sant? Så av og til dummer seg ut. Husker du denne episoden med han Øystein Djupedal på et eller annet, han var jo SV-politiker og statsråd for SV. Det var på sånne landsmøter, han sa til en eller annen sånn ung fyr, sånn, ja, hvis ikke du voterer slik, så jeg vil du skal votere, så du faen meg ferdig i norsk politikk. Og så var det liksom det litt sånn pinlig og teit, men så var det liksom litt sånn samtidig, litt sånn der, ja, han var noe stor i kjeften, og så har du Per Willi, så har du alle de der politisk korrekte folkene som ser helt like ut, går med de samme dressene, går med de samme greiene, snakker på samme, så har gått på det samme kurset, hvordan du skal formulere deg, sant? Det er litt derfor, det er sånn at når Per Willi går amok som en forbannet bavian midt på natten, sant? Det er jo derfor 152 stykker synes det er bra også, sant? Fordi at de mangler andre politikere de kan liksom assosiere seg med, sant? Det er jo... Jeg må si det, jeg synes ikke det er jævlig funny, altså. Det er jo helt latterlig, ja. Det må bli rasig, og alt sammen, det er jo galskap, sånn. Men jeg ser jo det jævlig humor i det, altså. Jeg synes det er jævlig vitt. Ja. Helt. Tenk å drite det så sinnssykt ut. Og så være så forbannet høy på seg selv og bare liksom sånn, ja, jeg nekter å forklare meg til snuten, ja, nei, jeg har ikke gjort noe galt, ja. Fuck you, hele gjengen, altså, han må jo ha baller og stål, altså. Han har vært justisminister, han er leder i justiskomiteen, men når liksom, politiet sitter i opprettet straffesak på grunn av hatefulle ytringer, så er det bare sånn, nei, jeg nekter å samarbeide. Det er ganske... Ja, altså, da skal du være... Ja, det er jo sammen med den der narkotikapolitiforeningen som prøvde å nekte å samarbeide med den der, der rolleforståelsesutvalget. Ja, sant, de prøvde jo på det en stund, sant? Og så skal jo politiet ha da, at enkelte i politiet grep jo inn og sa at dette her er faen meg for dumt. Ja, men sant, da en sånn politifolk, Anders. Men ja, jeg var jo var forholdsvis ganske engasjert både gjennom tryggere ruspolitikk og alt sammen. Ja. Men Norsk Narkotikapolitikkforening, det er jo jævlig vittig, vet du. Og de er jo så freke, vet du. Og han har den der Bresil og den der gjengen, vet du. Sånn at jeg stilte etiske spørsmål. Jeg var ganske ordentlig. Jeg var ikke flåset og bøst. Og så noen kritiske spørsmål. Neida, da bare blokkerer de. Det er akkurat som han har kjørt. Ja. Så bare blokkerer de deg, og så utestenger deg fra debatten. Sånn, så liksom, hva er det for noe, liksom? Ja, men det er sant, og det er jo sånn, altså, som sagt, han har sett sånn, sånn regionspolitisjef i Storbergen. Altså Bergen og Askøy og Os og sånn. Jeg husker ikke hva han heter akkurat nå, men poenget er, altså, han har jo vært veldig sånn, han var jo et eller annet, narkotikapolitiforeningen mente et eller annet om at man burde være, slå ned på sånn salg mellom folk på korskirkemeldingen i Bergen, liksom. Og sånn. Og så sa jo han, jeg husker ikke hva han heter, men han er ganske, han kan være hard, men han er ganske ryddig da. Og han sa jo det, var tydelig på det, at nei, det er å jage narkomaner, det har vi prøvd, og det fungerer ikke. Og så var han veldig sånn på liksom at, ja, tok et oppgjør med det der å forfølge de aller svakeste i den skjeden nå. Sant? Ja, og han var veldig tydelig på det, at nei, dette skal vi slutte med. For det har ingen verdi. Det har ingen verdi å drive og forfølge. Det er sagt i to.
Det, ja, og, så der, og akkurat det har jeg sagt siden 1982, når jeg gikk på ungdomsskolen. Jo, jo. Ja. Men ja, selvfølgelig. Men samtidig, ja, for all del. Ja da. Men altså men igjen, sånn at det finnes jo fornuftige mennesker her også, sant? Så liksom tenker at dette er jo for dumt. Og så har jeg jo hørt at det er fra politiet sin side en oppmerksomhet rundt ja, miljøet da, rusavhengige, men det er kun fordi at rusavhengige blir i mye større grad enn andre mennesker utsatt for kriminalitet. Og nå snakker vi om de aller svakeste. Så, jo, men sånn... Jo, men kriminalitet. Ja, du har større sjanse for å bli drept, knivstukket, voldtatt, hva som helst, hvis du er i det miljøet. Og derfor... Og dop. Spenn og dop. Sånn, for det helst duger det. Så har du noen greier til svinger, har du mye spenn, så ryker du TV-t. Ja, og det er jo... Ja, og sånn sett så forstår jeg jo på en måte de der knivaksjonene politiet har i Bergen nå, opp mot brukermiljøet, fordi at det er viktig, fordi at ja, det skjer rett og slett mye kriminalitet der, og folk blir stukket og drept alt mulig. Men da gikk jeg ned på Korskirken der, ned til det resten jeg skulle, den der dyve, ikke sant, hva faen heter, sånn der sted. Men i hvert fall, ja. Da gikk jeg midt inn på de der gjengene på Korskirken, vet du. Jeg traff jo flere kjente, så det var jo bare hyggelig. Jeg stod der og preket deg. Der kom det noen naboer og noen greier forbi. De så jo så rart på meg. Så ut som jeg stod midt i en transaksjon med den gjengen. Men det var jo bare fordi jeg stod og pratet med noen gamle kjente. Ja. Nei, jeg kjenner så bare utekontakten og vittet til sånne greier. Politiet, sånn knivaksjon, og så var det selvfølgelig prøver de politiet å overse brukerdoser så godt de kan. Altså, de er ikke interessert i det uansett. Nei, nei. Det er waste of time. De fleste politifolk tenker jo at du kan ikke bruke tid på å anmelde brukerdoser. Det er totalt uforsvarlig ressursbruk. Ja, men dette er jo igjen, dette er Bergen, på bygda så er det jo bønder, altså det er jo noe annet på bygda, sant, der er jo det, men i hvert fall så var det så stakkende ukene, så vidt sånn en som husker så ransak for politiet lette etter kniver da, så hadde han da mye sånn brukerdoser på seg, og så overså de, og så hadde han sånn så hadde han sånn brett med piller. Og da er det sånn triks politiet prøver å se på da, for å overse det. Så sier det, ja, og dette har du fått av fastlegen din, ikke sant? Dette har du resept på. Så ligger det mellom linjene at du skal si ja, og så sjekker ikke det om du har den resepten. Og så sto det en fyr en gang, så sier jeg bare, med sånn brett og sånn, ja, og dette har du fått av fastlegen din. Dette har du sett på. Så sier jeg, fyr, nei. Dette har jeg skaffet illegalt. Og så står det en sånn kompis av meg ved siden av sånn, er du helt knappet i skade? Det var sånn, du må være den dummeste narkisen i Norge. Her får du tilbud om å slippe unna. Så står han litt kranglet på det. Ja da. Ja. Det er mye rart. Det er mye rart. Men har vi alle med her, eller ikke? Jo da. Jeg bare satt og pratet med på den samtalen. Jeg er litt igjen. Ja. Men for å gå litt videre. Forbannet sunnhet. Ja. En dansk fyr som har ment at... for stort helsefokus kan være nærmest helseskadelig i seg selv. Ja. Altså det å ikke slappe av og til og ta seg en øl eller hva det skal være. Og hva egentlig
Altså, det å ha et relativt sunt og godt liv er jo selvfølgelig viktig for alle. Og ikke oppleve mye lidelse og sykdom underveis, men er det nødvendigvis et poeng å bli eldst mulig? Altså, nei, jeg synes du kan ha et poeng. Altså, herregud. Jeg er jo jævlig gammel blitt da. Nei, du må slutte. Hvor gammel er du? 52 eller noe? 54? Jeg synes du er 69. Det er... Ja, men det er jo et helvete. Det er jo ikke det tvil om. Ja, og, ja men hvor gammel er du? Må du Jeg er født i 1968, så kan du begynne å regne, eller dere. Å ja, vi har alltid trodd du måtte være født i 69. Altså, det ja. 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 Jeg tror jeg må ta den regningen igjen. Det var... Hallo? Hallo, ja. Jeg ble satt helt ut av, vet dere hva? Du husker noen Marianne og Gullas, de som var på barn-TV? Hun er visst død. Ja. I Bergenstiden. Oi, satt, nei, ja, satan, ja. Ja, det var jo... Så jeg ble bare litt sånn satt ut, for det var jo barne-TV og skikkelig sånn bergensgreier fra når jeg var liten. Så det var jo litt... Er ikke du for gammel for Gulast når han... Jo, men jeg var litt i eldste laget, men jeg mante hun og den Marianne, hun og den som hadde det der showet. Han var nede på skole, ungdomsskole der jeg gikk da. Så han hadde Arne heter han. Eller heter det, vet jeg faen. Men nå er hun visst død da. Det var jo hjelpes. Kjedelig. Sånn er, ja, det er sant. Ja, ære være minne, synes jeg. Men altså, ja, nei, men det er litt... Nei, altså det er jo... Nei, sånn at det er at kan egentlig poenget med å bli eldst mulig. Hvis du liksom bare skal være impotent og inkognent og alt mulig... Jeg er jo faen, så lenge brød står, så holder jeg ut. Ja, det er jo ikke mye av det, da kan de bare skyte meg, altså. Men kvalitet bare går fra kvantiteten. Bare ruller man seg utenfor et stup når man er lei. Det er sant. Ja, hvis det, ja det, det med aktiv dødshjelp er jo vanskelig. Ja, når de eldre, da kommer nok det. Nei, det er ikke vanskelig sånn. Nei, for alle er det ikke vanskelig, men hvis du liksom ligger i en seng og ikke får gjort noe med det, så er jo det selvfølgelig det er jo det ingen andre som er villig til å hjelpe deg, for å si det sånn da. Ja, men jeg tenker at man kan få velge selv om man vil dø hvis man er alvorlig syk eller et eller annet. Ja. Det mener jeg, det er helt latterlig at det er diskusjonstema en gang. Ikke det bare å innstalle det. Folk må jo for faen kunne få bestemme det selv. Ja, altså, jeg er enig. Og uansett, så er det altså, det må jo kunne være mulig å ha et system da, hvis det virkelig er sånn at døden uansett er den veien det går. Uansett så er jo det er jo alle skjønner at en frisk og fin 25 år gammel gutt eller jente ikke bare kan komme og be om aktiv dødshjelp. Altså det skjønner jo alle. Det går ikke an. Men hvis du liksom skal dø uansett og liksom, ja, utløpet blir kanskje mye smerte og helvete, så jeg er enig, hvorfor ikke la folk få lov til å slippe, liksom. Og få gå ut av livet på en god måte. Vet du hva? Ja. Siden jeg er litt så gammel som jeg er blitt, så fikk jeg sånn innkalling til sånn screening, for de screener magen på folk som passerer 50. Anal screening, det er det du skal ha. Ja. Nei, det kan ikke, nei. Jeg skal ikke faen ikke skinn i det tarma. Nei, fy faen. Det var bare bra, vet du. Jeg var også en 20-åring. Nei. Nei, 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 nei,
Ja, du, hva sa du nå? At du møtte opp på sånn screening. Så var det som en 20-åring i tarmene. Jeg sa ikke i tarmene, det er du som sier det. Ja. Hvor da? Men det var en screening for at de skal se om noen kan få krefter på. Poenget var i hvert fall, jeg fikk sånn en her melding på telefon, sånn, sjekk helse-Norge, det er melding til deg, og jeg bare, helvete, nå er jeg død. Nå er det over. Og så var det bare, alt var bra. Så det var jo gøy. Du ventet på jævla, du. Det var det du gjorde. Men hva var det sjekket da? Var det kun tarmen, eller var det, hva er... Du må levere inn en sånn sample, og så sjekker du om du har latent for å få kreft i magen og tarmen og det der, sant? Og det er visst stor dødighet av det, og spesielt for menn. Da. Og siden jeg fortsatt definerer meg som en mann, da, så ja. Ja. Er jo det greit å være litt overvakt. Og når du får sånne, så var det sånne der program, de sender ut til folk. Og så liksom alle overfødt etter 1968 eller 69 eller 70, et eller annet sånt, og så får du en sånn, ja, jeg fikk bare en greie i posten, og ja. En buttplug og litt... Ja, det var jævla digg. Så jeg fikk litt sånne ekstra greier ut av det. Ja, nei, men altså at du har friske tarmer etter alt mulig du har på med, det er jo faen meg... Nei, verden er urettferdig. Ja da, men ja da, jeg bare kødda. Men det er sånn som så en fyr som heter, jeg skal ikke si navnet hans, bare ikke for, han er død. Men det var en sånn fyr som var sånn, han kallte seg sånn fysisk totalist, altså han. Han trente jævlig mye, og han drakk, altså alkohol drakk han i hvert fall ikke, men han inntok ikke sukker, eller fett, eller ikke kaffe heller. Så han liksom bare drakk vann, og noe sånn, ja, spiste ren mat. Og han var sånn, som var med på alt med sånne beinharde ting, maraton, og holdt på med alt sånne ting. Men det som er skjebnens ironi, skjebnens ironi, det var jo at han døde av en form for tarmkreft, som stort sett kun rammer alkoholikere, eller folk med usunn livsstil. Sant? Og han døde ganske tidlig av det, selv om han hadde prøvd å... Ja, vi er kundestad hos alle, liksom. Da tenker jeg liksom at jo, for all del prøver jeg å ta... fornuftige valg, stort sett da. Men faen, tenk så kjedelig han mate her i livet. Skal jeg bare sånn, åh, nei, skal jeg ikke kose deg i det hele tatt? Så dør du uansett av en kraftform som stort sett kun rammer alkoholikere. Fy faen, den er kjip. Det, takk skal du faen ha. Ja, ja. Stakkars jævla. Derfor sier jeg det, kroppen min, den er bygd for komfort og ikke for fart. Så jeg nyter det fulle. Hver eneste dag. Jep, da. Ja, og det er... Hvis det ligger rast, det er det, vet du. Ja, og du har til og med fått... Du har til og med fått... grønt lys fra helsevesenet om å fortsatt kjøre på svingersklubben til Bjørn Tore Olsen. Nei, ja, jeg skulle forny innkalling om 2 år, står det. Ja, om 2 år til andre anskredning. Det er alltid to. Nei. Er det tilfeldig? Egentlig da. Hæ? Hva sa du? Det var ikke så jævlig betryggende, sier jeg, egentlig. For noe var bra nå. Nei. Ja. Nei, det var det. Nei, du er med på alt som inkluderer 2 årene. Kanskje etter hvert så får du sånn egen sånn screening-prøve buttplug, så. Men hva du gjorde for å delta på det? Det er jo bare dreit i en pose og sendt inn resultatet, eller hva skjedde liksom? Ja, det var en sånn annen du måtte ta ned på SBS-en. En liten sånn avgåsning. Så stakk du nede i et sånt rør. Nei, fy faen. Så sendte du din overfartskonvolutt i retur. Nei, du ser det kutet som blir ræven, det var det. Det er akkurat sånn den der... vaksine mot... jenter får jo sånne vaksiner nå for et eller annet greier. HVP.
Ja, HVP. Ja, og dette er omtrent på samme måten for menn, sånn, bare vi er eldre. Da, sånn, altså, det er jævlig mye mannfolk som får tarmkreft og kreft i prostata og kuken og ja, alle faen. Ja, sånn. Og så det var det, for det gjør ikke noe sånn. Ja, jeg er litt hemorrider, og så plutselig viste det seg, det var jo tresidig kreft med det verste ting. Poenget er at det er noen som forebygger det, sånn. De skal ta det tidlig, sånn, for de kan se det på blodprøver. Jeg vet da, fuck, jeg ser det vel på blodprøven din. Ja. Men det er jo samme faen for meg, så lenge jeg fikk beskjed at jeg var frisk, så er jeg fornøyd. Så lenge tarmene fungerer, så er det, ja. Veldig bra. Det er gunstig. Ja, ja. Nei, altså, det er sånn, ja. Ja, ja. Men, kommer i min alder, så er det viktig at alt fungerer. Ja, ikke minst tarmene. Jeg har tenkt at det, så lenge hjernen fungerer, så er det dret i tarmen eller på styr. Men nei, bostavet tatt kanskje ikke. Men, ja. Prostata, ja, det er også en greie. Det er jo... Men prostatamassasje er vist veldig bra, da, sier Sten. Ja, jeg har hørt det er bra for mye forskjellig. Det anbefales. Ja. Alle har sagt at det anbefales... Særlig på porno. Ja, det gjør det, ja. Ja, nei, jeg tror det er bra. Jeg har hørt rykter om at det skal være bra. Undervurdert har jeg hørt av alle som har gjort det. Ja, nei, jeg bare... Gjort hva for noe? Prostatamassasje, mener du? Eller? Ja, ja. Ja, ja. Men det kan ikke komme fra den som har gjort det på noen, men noen som har gjort det, eller har fått det, blir det veldig riktig sagt. Ja. Jeg har hverken gjort det på noen, eller har fått det. Har du ut... Ja. Altså, hva da? Har du utført... Fått eller påført noen prostatamassasje? Det er det jeg føler folk, håper å si, det hørtes veldig feil ut, det er det folk kommer for. Men når man går inn i disse miljøene her, så føler jeg at det er folk, sånne A4-mennesker, føler etter og bare, oi, du driver med det, kan du prøve det på meg? Så sånn, ja, ja, greit da. Ok. Og så, ja, så blir de nesten litt stalkere da, for at de får ikke det noe annet sted. Så da har jo det svaret på at det er jo bra, I guess. Ja, det var jo en sånn lege i Stavanger før som var ekspert på sånne prostataundersøkelser. Han kalte det jo bare, han ble jo bare kalt Dr. Goldfinger. Ja, ja. Det er jævlig vittig, vet du. Oh my god, ja. Bra navn. Tenk, lurer på hva de hadde kalt det hvis de var gynekolog. Ja, det kunne kanskje vært det samme. Ja, jeg vet da faen, jeg. Ja, nei, jeg er glad jeg ikke er gynekolog. Nei, jeg tror veldig mange andre er glad for, også, for så vidt, at du ikke er det. Ja, jeg vil ikke tro. Uff. Ja. Yes, litt videre til neste sak. Skal vi se. Taco. Men at språkrådet for noe kan uttales som, eller kalles, altså, det skrives jo T-A-C-O, men at man kan kalle T-A-C-O. Taco. T-A-C-O. Taco. Ja, og det er... Der ut scenen. Ikke rett. Hva sa du nå? Hæ? Nei. Så sier du der ut scenen med en K. Ja, nettopp. Og jeg er ganske enig, fordi at altså, det som til slutt har blitt den kommersielle fredagstacoen da. Jeg synes jo den, vet du ikke liker den Knudsen, men jeg synes den er ganske god. Men ja, men sant, det er jo litt sånn som å like sånne
ybersyntetisk kakao på S-stasjonen eller et eller annet sånt. Det smaker jo nesten godt, for det er så jævla mye. Det er så syntetisk at det... Det er så jævla fint at det driter gjør at det smaker godt. Ja, nettopp, nettopp, sant? Og jeg har også på sånn der tekstmestrestaurant og spist såkalt ekte taco. Og det, men, sant, men det er jo ikke sånn, det er jo ikke taco. Men hvis du sammenligner mot den, ja, men mot den tacoen vi som er i vann, vi som har... Sikoalatser som eter det der grisegreiene der. Kjøtt deg inn i noen lefser. Ja... Ja, men du er så fin på det. At du er sånn overklasse fin. Altså, hvis jeg skulle... Ja, det er jo det. Taco, da ville jeg jo servert noen biffstrimler, noe... Ja, men det er jo det jeg prøver å si. Ja, men det er jo det jeg prøver å si. At, ja, men det er det jeg prøver å si. Du kan ikke sammenligne ekte taco mot den norske fredagstacoen, sant? Og den er fordi, jævlig dårlig, synes jeg. Ja. Kjøttet og det der, de grisete krydder og det der greiene der. Ja, nettopp. Helt. Du synes det er helt kaff nå. Ikke godt, altså. Ja, men nå skal jeg skal spise det der etterpå, da, Toren. Ja, jeg synes... Vet du hva, Pernille? Jeg kommer på besøk til deg, nå skal jeg lage taco til deg. Skal jeg lage skikkelig taco? Ja, ja, kjør på. Ja, men poenget er jo nettopp at... Altså, det jeg prøver å si, at du må skille mellom taco med C og taco med K, sant? Altså, sånn folketaco med K, jeg innrømmer, jeg liker det, akkurat så kan jeg innrømme at jeg liker pizza grandiosa, men selvfølgelig, jeg bestiller ikke pizza grandiosa når jeg er på restaurant ute, liksom, sant? Jeg synes det er fredag, kommersiell norsk taco. Det er steiking av kjøttdeig, og det lukter sånn her herlig, sånn intenst syntetisk tacopulver, og vi har sånn her salsa-saus på glass. Det har sin charm, altså. Det har sin charm. Ja, det er jo... Men samtidig så er jo ikke det sammenlignbart, og selvfølgelig ikke det sammenlignbart med den tacoen du får servert på en Tex-Mex-restaurant. For all del, det har ikke jeg sagt. Det er som å si at du kan ikke sammenligne fiskepinner med lettrøyt torsk du får servert på en restaurant, sant? Det er jo samme greiene. Ja, det er jo torsk, for faen. Det er alltid sin tid. Ja. Nå har vi en liten morsom sak her fra en MDG-politiker som heter Trond Vatne Tveiten. Jeg har ikke hørt om han før. Men han har en morsom greie. Han mener at rett og slett bør bruke alt på dyret. Og det er jo litt sånn senterpartipolitikk på en måte. Jeg er jo enig med han i det. Hvis du først jakter, så gjør man... Men, ja, og til og med bruke selve ringen, altså selve anus. Ja, men altså, det er jo han Trond Tveiten. Jeg har kanskje et poeng i at vi spiser mye annet rart, sånne der smale hover og alt mulig, altså sprøstrekt anus, så har jo kanskje vært en erfra, den er jævla fet, ser dere. Så jeg tenkte, kjører jeg denne anusen i airfryeren, så tenker jeg det blir bra. Litt crispy der, men litt crispy og noe hvitløk og litt der. Spiser til med sånn brødstrekt octopus. Jo, ja. Til og med det er jo poppis. Yes. Ja, nei, jeg er enig mann. Why not? Ja, men jeg tenker at damen i forsamlingen må jo få komme til ordet her. Ja, for all del. Betraktninger over dette. Depends. Helt hvor det kommer fra, men nå fikk jeg bare sånn der dystert bilde av en rev i en airfryer, skjønner du? Og jeg har en liter, så jeg vet ikke hvordan det passer opp i der, men
Ja. Pernille, du hadde jo et ganske fint rævbilde på sånn Facebook-profil her tidligere, husker jeg. Ja, vi putte den opp her for en. Ja, men den... Det var på profilbildet ditt, da. Altså, det der, det der har høntet meg, det bildet, akkurat som hver gang jeg har kommet inn i en diskusjon med en kvinne, så har de vært så der, jeg er ikke så usikker som deg som har et rompebilde på, så på så profilbildet. Jeg synes ikke det var et jævlig deg bilde, da. Jeg synes det var dumt du tok det vekk. Har du, kanskje du sender om det? Nå må du roe ned her, Kristen. Kanskje... Men det jeg går ut fra at det bildet ikke var av selve ja, ringen, for å si det sånn. Altså, du må jo klare å skille mellom skinker og andre ting her, Knudsen. Seriøst. Du kan ikke kreve at andre i panelet skal sende deg sånne ting. Det er for meg grenser. Ja, men det er fint å sette noen klistremerke på akkurat der hvor det er. Og så bare sånn der, ja, for å flippe, for du peier sånn at det. Hvis du vil flippe klistremerke. Beklart. Så... Ja, nei, da, ja, ja. Nei, det går fint. Men jeg så en gang sånn der et eller annet sted, et sånn porno-nettsted for mange år siden, at en eller annen kvinnelig porno-stjerne som var kjent for alle for analseks, som rett og slett fikk tatovert en solnedgang i anus. Poenget var at det er liksom stedet der solen aldri står opp, og så vil hun liksom på en måte ironisk sett motbevise det da. Ved å tatovere en sånn at liksom tatovert det liksom inn i selve lukkemuskel, liksom en sånn solnedgang med sol som gikk ned akkurat der. Det er ganske spesielt for sist. Hva? Kanskje jeg skal prøve det. Fy faen, hvordan ja. Altså, den healer deg liksom uten å få vondt. Nei, det er ikke spør meg. Det kan du. Nei, du skulle gjøre det, Knudsen. Da har du jo faen meg det har vært sånn. Hva skal du liksom klare å få solnedgang midt i jungel? Nei. Det har jo vært sånn. Ja. Macheter og ja. Ja, men altså jeg har jo, synes jo han er godeste Trond Vatten Tveiten som en MDG-politiker vi aldri har hørt om har et poeng da, at vi skal bruke alt på dyrene når vi først har liksom slaktet et dyr så er jo det er jo, så, ja det er, sant, og dette kan sikkert overføres til. Man dreper ikke andre individer uten grunn. Da må det være fordi at det skal, for eksempel, fordi at det er mat. Og da må det alle ressursene som dette dyret gir deg. Alt fra skinnet til, ja. Ja, absolutt. Det er hva de har på seg. Sånn. Mm. Ja, men ikke ja. Enig nok. Det er jo fint. Jo. Jeg er helt enig. Så, jeg har jo, som sagt, hjemlaget bacon nå i vinter. Bare kjøpte sånne der svine tynnrebbe slå igjen i fryseboksen på Rema 1000 som ingen ville ha, fordi at det er overproduksjon av kjøtt. Så, ja, nettopp. Og så, ja, sant, så i stedet for at folk, vi kjøper en ny bacon for en sånn der kvantumspris, det er helt vanvittig. Så tar vi heller på. Ja, det er faktisk godt, det må jeg innrømme. Det er... Vi har jo nappet lakser av og til på jobb og greier, og vi har røyket ri på jobb. Så lager vi røykelaks og røykt øret og sånne ting. Det er jævlig bra. Ja. Nei, det er røykelaks og bacon. Det er... Ja, men det er kult å gjøre sånne ting selv. Ja, nettopp. Men altså, bruker alt på alt på alle, holdt på å si. Inkludert i podindustrien. Apropos pornoindustri, nå har det kommet en serie på Netflix om den legendariske pornostjernen Rocco Siffredi.
Italiensk bonusstjerne som selvfølgelig har kommet mye mye gjett om mange skal se denne her, skal jeg faen meg veldig på at mange dette er jo akkurat som sånn der 50 Shades of Grey opplegg, så klart. En 50 Shades of Grey, det er jo det verste noensinne for meg. Ja da, men jeg har ikke sett 50 Shades of Grey for Grey, for helt ærlig, men Rocco er vel en kjent som en fyr med stor kuk som er litt bestemt i sengen, for å si sånn. Men du, ja. Fra Bergen nå her for noen år siden, han altså tok sånne russevideoer. Lagde på videoer, reiste rundt på russetreff og russebusser og greier, og tutet på døren. Ja. Han har Rocco også. For det, nei, det var bare jeg tenkte det siden han er der Adonisen der heter Rocco, så har vi en lokal Rocco også. Nei, men det er jo men altså det er jo 20 år siden han spilte inn de filmene med russjentene, og det er jo altså de filmene som de der jentene takket ja til, de fyller, de finnes jo fortsatt på nettet. Det er sikkert jævlig gøy for de der russejentene nå, vet du. Når de begynner å bli bestemødre, så har de en sånn teenager, en liten 12-14-åring der, sånn at barnebarn så napper skinn og greier og skal se litt der, og så ser de farmor på. Der har du den igjen. Ja. Nei, de er vel knapt 40 da. Må jeg huske på at hvis det var russ i 2004, når han styrte på, så er jo det bestemødre. Men det er jo sikkert, det er jo sånn det er. Det er jo på nettet for alltid. Du klarer jo ikke å snu det på noen måte. Så, ja. Men jeg så en intervju på det trygdekontoret der, programmet på NRK. Så var han med, han er Rocco, og han har jo litt sånn IT-fyr, og veldig sånn seriøs, og litt sånn. Nei, han driver med porno på veldig mange år, men ja. Nei, du må gå all in, akkurat som Monica Milf, tror jeg. Ja. Ja. Jeg har tenkt å gå all in nå i pornobransjen. Jeg tenkte det, at hvis det er noen som er så kinky at de vil se på å være med på noen greier med meg her, altså, så må det, det må være folk som betaler mye år, har jeg tenkt. Det må jo være relatert til. Ja, er du så kinky, altså, så må du ha betalingsvilje også. Ja, men ikke noe sjømannsporno, altså, ikke sant, bare gjør sånne der dagligdags sjømannsporno-ting, holdt jeg på å si. Ja, ned og garderoben og skift og dra i laksen og sånne ting. Ja, for eksempel. Ja. Dette er millionen tanker, altså. De må jo føle sånn slags, og dette kan jeg relate til. Og da, ja, da har du liksom 50 000 følgere plutselig. Men jeg har jævlig lyst til å lage por på en båt med 6 mannfolk også. Det blir i hvert fall åpenhet i mannskapet, I guess. Ja, altså for all del, jeg er ingen homofob, ingenting, men jeg mener, det kan bli litt for mye for meg da, altså. Ja, men det er akkurat den der... Til det for deg, ja. De som plutselig bare dytter inn en sånn der blir større runker over en kjæring, liksom. Jeg tror det er kanskje litt sånn for enkelte. Uff, ja. Men da for 20 år siden, den der porno-greien, han er svensken, så hadde den der musbil som kjørte rundt i hele Skandinavia og har spilt til filmer med unge jenter. Og så var det en av sånne blond 19-åring borte på Østlandet sted. Halden er der, så var det sånn, Så han har selvfølgelig en sånn nei, det er ikke lov å si N-ordet lenger. Men den mannlige skuespilleren var jo en belanilrik fyr med stor penis. Og så liksom sånn, og så sa hun der sånn, jeg vet ikke, det er en som
Så kan man spurte han der fleske fyren som var sånn produsent i det porno-greiene, sånn, er det noen grunn til at du mot formåda ikke skulle passe inn i porrbransjen? Og så sier hun der, ja, i så fall må det være at det kan være at fitta mi er for trang. Jeg sier det er dårlig. Ja, det er så dårlig. Det er så dårlig. Altså, og han har gitt ja, det skal du vite. Det finnes ingen fitta som er for trang. Altså, nei, det sier jeg da. Altså, ja, altså, sånn. Eller kanskje puppen din er for store, du kan ikke se kuken gå inn og ut. Og jeg bare, åh. Det er så dårlig. Det er sånn. Dialoger. Jeg har noe greie på dette, Anders. Har du skrevet dialoger for sånne gamle 70-tallspor og sånn? Jeg skriver kun analoger for 70-tallspor. Neida, jeg har ikke det. Men den, ja, for alle ser på porno, fordi at dialogen er så god. Men dialogen i filmen der, den er så dårlig. Det skal til egen pris, bare for at de har klart å gjøre det så inn i helvetes dårlig. Det er helt fantastisk. Ja. Og så, ja, så er det sånn, ja, sier hun der, ja, jeg vet ikke hva som skjedde, men puppene begynte å vokse i puberteten, større og større, og de har aldri sluttet å vokse. Jeg vet ikke hva som skjer. De er ferdig, vi er alt for store. Ja, han er der, så jeg skal sånn, ja, jeg har eksakt samme problem med min kuk. Det er så dårlig. Ja, det er så dårlig. Det er så ekstremt dårlig. Ja. Ja, samme problem med min kuk. Den slutter aldri i vokste. Er det rammen som driver, eller størrelsen? Hva er best? Nei, nå spør du. Ja, jeg spør jo kvinnelige deltakere i panelet her. Ja, si det igjen. Ja, er det lengde og størrelse, eller er det bruken som er best? Altså, hva er det viktigst for en dame? Bruk, men ikke sant, når du er ung så får du der vaska blikket, stor kuk er best, men det er jo ikke det når den bare egentlig slår deg i veggen og holder på og dreper deg, liksom. Så heller bruken, ass. Ja, men det er bra. Ja. Hvis det er absolutt... Jeg satser på bruk. Jeg satser på skåret på erfaring og... Ja. Ja, men det er det som er viktigst. Og så er det sånn der jævla mye porno her, sånn der nervøs porno, og da blir du bare stresset, så det ødelegger hele driten, ikke sant? Så man må få en sånn der trygghet i den hele settingen, ikke sant? Ja, og ja, da. Bruk, da har man det bra. Alt annet. Ja, og det er selvfølgelig noe bare referert deg til noe jeg har sett for lenge siden, og altså for alle, eller enten jeg har norsk... Noe som kompisen din hadde sett for lenge siden, det da. Ja, for 100 år siden. Men du har sett, altså om det er Rocco som sitter på med fulle rustige jenter, eller han er der svensken med noen unge jenter her og der. Det er jo, for å være litt seriøs, det er jo litt sånn etisk betenkelig da. Ja, så det er jo det. Men så ergo, for å som meg. Ja. Nå er vi spent. Ja. Jeg kunne alle unge flotte damer. Ja. Ja, nemlig. Hva skulle du si? At... Jo, nei, jeg har jeg datt litt ut. Og ja, av hva, på å si. Ja, nei, Men jeg skulle si at for så slag for Bjørn Tore Olsen og altså mild for mer sånn drevne damer har jo kanskje noe for seg, for å si sånn. Men han er Rocco Siffredi har jo
Ja, han er jo kjent på å være ganske hardhent type. som selvfølgelig alt er jo bare skuespill og sånn. Ja, ja, altså han, det er litt sånn dominant type som virkelig kjører på. Og så er jo kritikken at mange forstår ikke, ja, mange forstår ikke at det han lager er for en viss sjanger da, sant? Og at mange tror at det liksom bare unge folk eller gutter tilbake kan flekke frem kuken og kvele folk med kuken nærmest. Og igjen, som jeg snakket om. Har du kuken min vært så stor at du kunne kvelt noe mer? Så er det bra. Ja, det var bo og slang igjen. Hva skal du si, Pernille? Ja, man kveiler seg rundt. Ja. Folk vil liksom vi må få flere doner i Norge sånn at det blir en slags jeg håper en balansert vekt, fordi at det er jævla fire mennesker som har en mening om dette her, og så kom jo Fifty Shades of Grey, ja. Ah, da var det greit å være kinky, men han er jo stakkars, ja. Her, da er det liksom ikke greit, og så har de ikke hørt om Dominar i det hele tatt, og jeg diskuterte med sånne der psykologkjæring, hun var ikke psykolog da, men hun skulle utdanne seg som det, og akkurat svartmalte da horeri da, og sa det at alle damer som selger kroppen sin har det vondt med seg selv, og jeg tror nødvendigvis ikke det, altså. Nei. Så man får velge kjøp på det av psykolog. Det er et veldig skjevt bilde også i forhold til hva som egentlig er realiteten. Ja, selvfølgelig, man må ikke glemme de som på en måte blir misbrukt i den der settingen her, men nei. Det er jo mange det, men da kan man ikke skille mellom de og folk som har det greit, for det blir akkurat sånn som med narkomani da, alle driver med det samme, og da skal alle straffe. Det blir jo litt sånn, porno er jo som alkohol, sant? Det funker jo ikke å forby det, du må jo bare forholde deg til at det finnes. Jo, men sant, det er jo det samme. Det har aldri fungert å forbi performance likevel. Nei, altså det som skjer, sant, hvis du sammenligner alkohol og porno, altså hvis du totalt forbyr alkohol, så havner jo bare det på kriminelle hender der man har ingen kontroll. Og det er bare, sant, og samme porno, altså hvis ikke du har noe, er det en tilnærming til det, så fører det bare til en ganske skitten industri. Det sladder på kuker og feter og sånt. I pornobladene og sånt. Ja. Nei. Sånne svarte sladder over i de der bladene, vet du. Jævla kjedelig for oss når vi var 40, så. Ja, men du... Så full krutt i pungen, vet du. Og så var det svære svarte sladder over... Ja, jo... Det var jo bare... Skal jeg si noe? Det var jo bare å sette på svensk tekst og forsvant til sladden. Det er jo ikke problemer den dag i dag på grunn av det, nei. Ja, men du måtte jo bare sette på svensk tekst, forsvant jo sladden. Ja, men det var jo gått over et år, vet du, før jeg skjønte det. Ja. Nei, det er sånn, det trodde jeg norske medietilsynet var genialt på 80-tallet. Sånn at det... Så liksom som om, når folk har først har sjanse til å få inn TV-1000 og se porno, tror du virkelig ikke de prøver alt mulig for å vekke den jævla sladden? Selvfølgelig har en eller annen luring. Hva med svensk tekst? For i Sverige var det lov å se porno. Det var jo det vi... Da svant jo det dritt, og så var det bare knølig som faen. Nederlandsk. Nederlandsk var jo andre bedre. Det var litt mer sexy. Vi snakket på sånn... Ja, det er kongen det. Ja. Ja, nei, nei, oi. Ja, nei, farlig. Men, ja. Nei, vi får gå inn for landing, så de sier. Rokkos, i fredag, du får ha han stående i... Håper han står en stund til, holdt på å si.
Ja, dagens sending, det var også med meg, Anders Skoglund, og Trond Knudsen, og Pernille Pascal. Ja. Heo. Ja, så håper du har hatt en koselig time, god time her med oss, folkens, på gutter på gulvet, og så er det da snart påskespesial og alt mulig når de går inn mot påske. Det blir jævlig koselig. Kanskje vi til og med får til med selveste Bjørn Tore Olsen på en av de påskesendingene. Altså, Bjørn Tore og Pernille på samme sending, det må vi jo få til. Det er jo legendarisk. Ja, men jeg sier det blir både magisk og legendarisk. Ja. Hva skal jeg si? Det ble, hva sa du, Pernille? Nei, det hadde blitt fantastisk. Skal jeg få med alle pluggsene som jeg får med på en sending ever? Ja. Men uansett, folkens, takk for at dere har tilbake til denne nydelige timen med oss. Håper du har en fin helg. Ta deg øl, slapp av. Se på en annen god gammeldags pornofilm, eventuelt, hvis dere har lyst til. Så, ja. Takk for den gang. Ha det bra, folkens. Ha det bra. Ha det. Goodbye. Yes. Du har lyttet til Gutta på gulvet.